President, jeg skal ikke gjøre noe stort forsøk på å oppsummere hele debatten. Til det så har vi diskutert litt for mange emner, og det er jo 10 punkter som står i forslaget. Men la meg likevel oppsummere det viktigste vi har pekt på, at vi har gjort det enklere for kommunene å regulere boligtomter, færre statlige innsigelser, og det gjør at det tilrettelegges mer for boligbygging, og vi ser det i form av mer igangsetting av flere boliger. Vi har gjort en rekordsatsing av kollektivutbyggingen. Det gjør at vi kan si ja til prosjekter som 10 000 flere boliger på Ski, som er med på å dempe presset mot de store byene. Vi har forenklet regelverket slik at det blir rimeligere og enklere å igangsette nye bygginger. Det er billigere å bygge, og det får byggetakten opp. Og så er det jo sånn at det er jo sammenhengen, det er totaliteten som får dette opp og stå, president. Ikke økte skatter og statlig overstyring som mine kollegaer i AP og SV vil. Takk.